det fra kranlagret som dere gikk gjennom ut her. Kommer de inn, og så kommer de på den vakuumløfteren der. Ser den der gule saken der. Man henter opp flo for flo. Hvis det... Var den 63 som dere så på saga, han kommer jo hit etter hvert nå. Vi løfter opp, går inn til dere ser det der stakene som står opp der. Så går den inn i klyva våre, som huset der. Der står det bannsakblad, da klyver vi opp den i tre. Kjem de tre bola ut her, og nedover her. Bola inn i høveren. Eventuelt rektangulær, eller sånn DR som vi ser da med profil. Så går de ut, og så får de ut på pakkemaskinen til slutt da. Det her flyten vi skal forbedre ganske mye nå. Har du noe syre? Nei, vi er kun et granbruk. Har du noe syre, hvis du kjenner? Nei, det blir sortert ut på målestasjonen, og så blir jeg kjørt tilbake til kunden. Feilvare? Feilvare. Ah. Vi har trengt granbruk, for jeg kan ikke få skjelt på treslag med så lite furu. Det var litt mer enn 2-3% furu i det området, for å se her sånn. Ah. De saga litt på Snåsa. Innbrynn saga litt kanskje ennå, eller kanskje, jeg vet ikke. Ah. Hvor lenge har dere vedlikeholdt stått her nå? Nei, nå skal vi stå hele vekka på denne ombyggingen her. Er ganske stor da, egentlig. Mm. Er dere egne mekanikere, eller leier dere inn? Vi har egne mekanikere, ja, men hele prosjektet er jo i utgangspunktet kjørt av svensker da. Mm. Så det er jo svenske folk som er her og jobber nå. På de maskiner? På de maskiner som ja. Skal gjøres. Det her han holder på med, det er annet vedlikehold. Her er våre egne folk. Ja, riktig. Nå skal vi skjefte ut forskjellige akslinger og lager og alt sånne ting. Ja. Men har dere, budsjetterer dere med en sånn stopp hvert år? Ja, vi budsjetterer med 1,5 team hver vekka. Mm. Det er vi som er i, går over og gjør sånne ting. Saga budsjetterer vi med 2,5 team hver vekka. Hvor mange har på jobb da? Hæ? Hvor mange fast ansatte? Vi har 60 ansatte her, og så er det vel 4 mekanikere og 2 elektrikere. Så går det? Han går jo 1%. Han går jo skjefte her, han her da. Så klarer dere å holde ved like? Du ser jo anlegget begynner å bli gammelt. Ja, du får noen fritaker, blant annet en del sånne ting som det her er jo nødvendig å gjøre av og til. For det her med smøring er en utfordring. Å få smurt skikkelig og systematisk nå. Der har vi en vei å gå sånn, for å bli bedre. Vi helt på å prøve å få det inn i bedriften og drive et bedre vedlikehold. Det er utrolig viktig. At det ikke blir først igjen? Ja, det er akutt er dyrt. Det er det. Får du ikke se noe? Hva skal du se på? Nei.